Da skal vi binde en godbit av en flue. Dette en variant av E12, Europea 12. Det en flue som jeg begynte å binde når jeg bandt CDC en elgflue. Jeg vet ikke om det Hans Weilemann eller om det Bob Wyatt, men den har en CDC-fjær i kroppen. Sånn at fjordene de henger og spreller litt ut forbi og skaper en attraktor, inntrykk av bein eller noe i den stil. Det har jeg modifisert E12-fluer med også, så her eksempel på hvordan en kan gjøre E12-fluer en attraktor rikere. Start med å feste inn bindetråden, omtrent der så heklet skal inn. Omtrent der. Lage en fin base på flua nedover. Gul bindetråd på denne flua her, det det på originalmønster til E12. Jeg har egentlig ikke prøvd å binde med noen annen farge. Gult funker fint, og da fortsetter vi å binde med det. Da har vi kommet ned til omtrent der så krokbøyen starter. Og her også starter også innbindingspunktet på CDC-fjæren. Og så det greit å finne en CDC-fjær som ikke har for tjukke stammer, og egentlig ikke har for mye hår heller. Det jo kaifjær. Som for originalen, så skal den også ha en pitteliten hale. Binde inn den, lage den med tuppen på CDC-fjæra. 2 litt løse tørn sånn. Og den litt lange, så trekker vi den siktig bakover sånn, omtrent der. Og sikre den med et fast tørn. Drar fjøret tilbake, og surrer deg fremover til innbindingspunktet på heklet. Sånn. Så det hekkel tang. Fatt sånn. Gi den et par twist, sånn. Og så jobber du deg fremover. Kan du egentlig velge om du vil tapere litt sånn som dette med å gi et par ekstra tjukke turns bak før du begynner å jobbe deg fremover, eller bare om du går rett frem. På denne flua her så ikke tapering voldsomt viktig. Sånn, når du kommer til det punktet her hvor du begynner å få løse CDC-fjær, så skal du begynne å jobbe med dem, og så dra de bakover når du tørner nedover sånn. Både på nedsvingen og oppsvingen, så å si. Og så dette. Jobbe deg frem til, dra bak og opp. Jobbe deg frem til der hvor tråden sånn som dette. Feste tråden. Sånn. Da sitter den. Sånn. Dra tilbake det som igjen av CDC-fjordene, og sikre CDC-fjær så det sitter fast. Lille du har igjen. Sånn. Så der, det egentlig ganske passe med CDC-fjordene. Så mye mer trenger du ikke enn det. Det rett lett å gå litt amok med de CDC-fjærer, men for mye ikke bra det heller. Til vinge så bruker jeg gressandfjær eller stokkandfjær. Bruker 2 fjær som du rydder sånn at du får noen små tupper som da passer med lengden på kroppen og den lengden vingen skal ha på den flua her. Nå denne litt for lang, så jeg korter den ned. Hvis du ikke har bundet E12-en før, så dette en litt krøkkete prosess.
å få de fjæra her til å ligge rett. Men det er bare å binde og øve, så sitter den. Men de skal altså ligge sånn. Og du gjør det med å binde det inn med å legge de oppå flua, krype tak i fjæra, brette den ned litt sånn på begge sidene av krokskaftet, og feste inn med 2-3 løse turns. Sånn. Nå sitter det jo litt skjevt, men det skal vi rette på. Så ønsker vi også den litt kona, altså formingen at den ligger litt som et hustak over. For å få til det, så skal du dra jo fremover. Men da er det viktig at du på nytt fester tak, holder og drar. Sånn. Det er litt skjev, og det gjør det jo alltid, men det er bare å ta det stille og rolig. Det er en fin lengde på vingen. Så sikrer du, hold fast, og først med noen litt løse tørn, og litt hardere til hvert så du kommer fremover. Sånn. Nå sitter den vingen. Så er det tid for å fjerne vingestammen, eller fjærstammen her. Og rydde opp og gjør klar til neste steg. Neste steg er innbinding av heklet. Som all innbinding av hekkel, så er du avhengig av en jevne base. Er den klumpete, så risikerer du å få et ujevnt hekkel. Så prøv å bruke litt tid på det i de fasene før hekkel, og tenke på at basen her blir så jevn som mulig. Egentlig så skal du til denne flua her bruke et grizzly-hekkel pluss et brunt havehekkel. Jeg bruker dette hekkelet her. Det heter Dark Barred Ginger, og fjæra ser sånn ut. Dark Barred Ginger, det er et hekkel som både har denne brune fargen vi er ute etter, men den har også denne svarte kjernen, og den er jo grizzly, altså spettete. Da i stedet for å bruke 2 fjær, så binder jeg meg først bare frem med heklet, og så tilbake med heklet, og det er det. Heklet skal bindes inn cirka sånn 90 grader i hekkelretningen, den retningen heklet skal ligge. Sånn som det. Fester det inn sånn. 2 tørn. Så liker jeg å legge en bak for å låse det. Og så fester jeg inn hekkelstemmen jevnt og fint. Tenk på at du skal ha en jevn base her. Sånn. Da begynner vi å bli klar til innfesting av hekkel. Når jeg binder inn dette heklet fordi jeg skal frem og tilbake, så flytter jeg nå bindetråden hit og bak der. Og hvorfor jeg gjør det, ser du ganske snart. Bruker hekkelklemmer. Finne frem hekkelklemmer igjen. Og så hekle 3 eller 4, kanskje 5 turns fremover. Den trenger ikke være så tette fordi du skal tilbake igjen. Og så tilbake. Og siste inni bakerst her. Sånn. Og så fester du hekkelstemmen sånn.
Du tar av den, og så siksakker du deg fremover her. Dette en god ting fordi det sikrer heklet, sånn at det ikke skal dette av. Nå er vi snart ferdige med flua. I stedet for å klippe, så skjærer jeg denne med saksa. Så slipper du å miste for mange hekler. Eller hekkelstråler, eller hva vi kaller det for. 1 og 2. Finne frem avslutningsverktøyet. Om du bruker halvstikk eller whip finish, det er opp til deg. Sånn. 1, 2, 3, sånn. Egentlig så bør du bruke lim selvfølgelig her, eller lakk. Det har jeg ikke med meg. Sånn. Det er flua som fisker godt på alle slags vårflueklekkere. Jeg binder den fra krok 10 og ned til 16 egentlig. Hvis ingenting funker, prøv denne. De fjonene her er fine attraktorer på flua.